Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet. Odd Fan TV, Alexander, 11 kamper mot Molde nå. En seier i ferd med å bli et marerittlag for Odd her. Det ser jo litt sånn ut. I dag taper vi for et bedre lag, rett og slett. Altså de er sterkere enn vårt. De vinner flere dueller. De er raskere, bedre organisert. Så jeg trodde at Molde var et lag som kunne passe oss ganske godt i dag, hvis i og med at de skulle ligge ganske høyt. Men det greide vi ikke å utnytte, og vi er litt for tannløse fremover til at det blir skapt veldig lite. Blir ikke den festen vi hadde håpet på med gjenåpning og ganske bra besøkstall her, det blir en liten nedtur? Ja, de gjør jo det, altså, selv om det er jo deilig å komme i gang med det også, og være mange folk. Og jeg synes jo at vi til tider så får vi ganske bra til på tribuna, så det er jo et pluss etter den kampen her, men det sportslige gjør jo at det blir jo ikke den kvelden som vi håper på, nei. Det er et stykke opp til de aller beste laga i Norge nå, sammenlignet med Odd og mange andre selvfølgelig. Er du bekymret over hvor stor den avstanden har blitt? Ja, og så er jeg for så vidt det. Samtidig så ser man at det ofte ikke er så veldig mye som skal til for å ta igjen det forspranget. Jeg synes jo de vanligvis har veldig mye kvalitet på midtbanen. Så problemet, jeg synes at vi er litt for tynne bak. Så er det litt for få alternativer fremover. Og vi er rett og slett ikke sterke nok. Føler jeg da, så vi klarer ikke å ta for oss i duellene. Og det ser man jo i dag, at man taper ballen gang på gang på gang i de klassiske luftduellene, i duellene på bakken og så videre. Er du redd for at det her tar litt av lufta ut igjen av ballongen etter to veldig sterke borteseier mot Vålerenga og Haugesund? Nei, det tror jeg ikke. Altså, det er jo klart det er en nedtur, uansett. Men Nordnes og gjengen må nok bare erkjenne at de i dag møtte et lag som spilte veldig bra. Og da er det på en måte litt lettere å svelge enn om man tappte fordi at man rett og slett spilte dårlig og ga bort alt for mange mål. Man kan sikkert sette fingeren på enkelte ting med målet i dag også. Litt vanskelig for meg å se hva som skjedde i hvert fall på det andre målet. Men ting kunne jo vært avverget der også. Vi var rett og slett ikke bedre. Oppsummer innsatsen til Oddrane og alle de her skoleklassene og fotballagene som tar på plass i dag. Det var i hvert fall i perioder solid. Mm. Ja, hvis jeg skal sette en karakter på det, så må det vel være en god åtter. I hvert fall for alle vår som møtte opp. Det kunne jo vært enda flere år, selvfølgelig. Altså, drømmen er jo å fylle hele Dominos-tribuna her, men jeg synes de som møter opp gjør en kjempejobb, og skoleklassene, i hvert fall de som var på tribuna vår, var jo i fyre flammer, og det var gøy å se på. Altså, det er vår fremtid, på samme måte som at gutte 15, gutte 16 og så videre som spiller på banen der er Odds fremtid, så er det jo de unge på tribuna som skal lage livet i året fremover. Mm. Det er gøy å se at de tør å stå frem og gjøre det, altså. Takk skal du ha. Ja, takk.